Sogn og Fjordane er et kulturfylke. En av de flotte kulturinstitusjonene, det jo Malakoff. Og i går så slapp jo Malakoff nyheten om at First Aid Kit skal spille på Malakoff til neste år. Låta deres Emmylou, den ble kåret til verdens beste sang av 55 musikkjournalister i Norge i år. Og verdens beste sang i 2012, den skal vi få høre nå, sant? Den skal vi nemlig få høre av Karoline Ellingsen fra Selje. Hun 15 år, spiller gitar. Hun skal synge Emmylou av First Aid Kit. Vær så god. Yes, I'm alive.
veldig flott. Det var først et kit. 15 år, Karoline fra Selje. Så skal vi til Eid igjen.